Gammel hus og en gammel oljefyring. Det var greit at okkurt måtte gjerast. Ta Brian Sjurarsson og familjen kjøpte husene til Langommusa, finket de seg gjærhita, hos husene var gammel og ikke vel bjølveie. Husene fra 1931, men ja, det løser vel ikke. Og vitande om at vi kunne optimere husene nekmar ved isolasjon og kanskje skifte omkring vinter og sånn. Gjærhitaskipanen var sett opp i Kjallaren, her oljefyren hei steg i åren. Brian Sjurarsson damer vel at han får fyllt neft vid orskenøslene. Vi en gjærhitaskipan var ødel orskan brukt til opphiting av vattnet, og ta mestkist i Kjallaren, her oljefyren stod åren. Her er en separate målare, så jeg kan alltid filtra vik hvordan Norsland av elforbruksene. Altså det er kanskje en sinter ørvise varme, eller kan man si. En oljefyr, han gjør Kjallaren ordentlig heitan til dem, så heter han ordentlig heitan Kjallaren. Og det har vi ikke vi en hitarpump. Kjallaren er ikke heit på sånne måte, men det er mån til varme, altså varmen er det samme. Det heita vattnet til omgang til å være nære problem. Først at det kommer til brus eller kranen eller nære. Omleggingen til gjærhita har løst seg for Brian Sjurarsson og familie hansara. Sjølt at han har avdrotteren for lånet til gjærhitaskipan golden, er det flere penger etter hver måned og i mån til åren da de brukte oljefyren. Altså vi er ordentlig velnøgt. Det løser vel tjokk, og det gjør ordentlig godt urslut. Ja, vi har brukt 5.300 kilowattimmar cirka, og det kostar okkur kanskje en 90.000 på ett år. Og i mån til å bruke olje 20 kroner måneden til her omkring, så det er stor sperring på det rørst. Omframt sperringsna hver måned, så er omleggingen eisningsgive familiene en betre grønna samvisko. Olje er ikke noe som vi kan do på landskapstreet. Vi må også røyne at hugsa grønt og altså okkar atterlig må levere hjørna lukka så grønna som var åren og helst bedre. Altså, vi må ikke okkar resten.